Venninna mi er en som heter Silje. Hun er gare eller sånn. Da. Så jeg gikk inn til sauen og skulle se om det var lemming. Og så var det, og så tok jeg dem med, eller sånn. Så du har vært litt jordmor du også, da? Ja. Ja. Og Silje Kristine, du, matte, du synes det er veldig enkelt? Ja. Har du noe, kan du regne sammen, er det sånn tall med hverandre, eller er det sånne tegn og sånn? Det er mest sånn med sånn reknestykker, sant? Ja. Hvilken klasse går du i? Andre. Andre? Og du går i? Andre. Andre, ja. Så da går dere i fjerde klasse sammen, dere da? Ja. På en måte. Vet du hvilken klasse jeg går i? Nei. Jeg går på en måte i sånn livets klasse. Ja. Men nå skal vi klassifisere oss i sammen her, for nå skal dere snart inn i røyken. Mm-hmm. Og inn i stjernene, og så kommer du ut på den andre siden. Og hvem ser vi da? The Weather Girls. The Weather Girls, da finner vi kostymer. Weather Girls. Weather Girls, Weather Girls. Er det regnflakker det da? Finne regnflakker. Regnflakker. Her har vi en regnflak. Nei, det er ikke regnflak. Skal vi se her. Åh. Wow, se de. Hun som syr disse kostymene her, hun heter Sanne. Sanna, hvis vi står sånn. Og hun er så flink til å sy. Se de fine kostymene. Gleder dere nå? Ja. Skal vi si sammen hvem det skal være? The Weather Girls! Hei, jenter.
Nå har det blitt pumpet opp inn i den røyken der, eller? Synes du har fått litt sånn greier her nede her? Hvordan føles det nå? Litt grann bra? Ja. Du også? Ja. Står litt sånn nærme sånn her. Jeg litt sånn onkel igjen nå, vet du. Skal vi se Trond? Ja, litt onkel her også, tror jeg, for det, jeg vet ikke, vet dere hva dere sang om? Ja. Hva betyr det for noe? Det regner menn. Ja, er det vestlandsværet da, som får ut til å tenke så mye på guttene? Nei, jeg vet ikke, altså det jeg synes var fint med dere og den forestillingen dere holdt for oss nå, det er at to jenter fra Stord skal etterligne to svære negerberter fra San Francisco, og det er jo ikke bare det. Og da synes jeg bevegelsen å late som en vei 150 kilo akkurat når dere danser, det gjør dere veldig, veldig godt altså. Der var dere flinke. Og det er skuespillertalentet som må frem her, og det vet jo du nå om, Stine. Ja, jeg ser også etter det. Jeg ser etter det at dere spiller, at dere prøver å være de som dere skal etterligne. Og det synes jeg dere får utrolig bra til. Og det lar jeg også merke til når dere synger. Så ser, altså, det ser ut som det er dere som synger, at det er deres stemmer vi hører. Det synes jeg er veldig bra. Vi takker for Ready Girls. Det var altså da Anne og Silje Kristine. Tusen takk skal dere ha. Og vi skal gå videre. Vi skal inn og møte en jente fra Slemmestad. Hun heter Anette, og hun er 11 år. Da går vi. Anette, det er noen bukser. Vi må sette oss her. Ikke noe sånn vuxing med å finne kostymene før vi skal ut og se, vet du. Anette, du er litt sånn skuespiller, da. Ja. Ja. På en måte. Ja. Hva slags roller har du gjort? Jeg har vært apenikker. Hva var det for noe? Aper. Aper. Er det fra Trollmannen? Trollmannpros. Ja. Og så har det vært forskjellige ting. Du har gjort reklamefilmer. Ja. Hva var det? Var det gøy? Ja. Hvordan er det egentlig det sånn som når du sitter her også? Nå har du jo vært her, du kom i går. Og så har du sett liksom ting og kameraer og publikum og sånn. Hvordan føles det liksom når du for første gang kommer inn og gjør en sånn reklamefilm for eksempel? Det er liksom ikke sånn som jeg trodde det hadde vært liksom. Nei. Jeg trodde det hadde vært helt annerledes. Hvordan annerledes da? Det er masse kamera rundt og... Ja, for det ser jo ikke vi når vi sitter og ser på TV-en. Nei. Da ser vi bare akkurat det som vi ser nå liksom. Nå ser vi inne i den kameraet et annet sted. Der oppe var det fysia. Der var det, så hvis vi ser inn begge inn der, så er vi der liksom. Så vinker vi til skolevenindre og sånne. Kan vi vinke litt da. Du, det var en gang så hadde du vært litt sånn pinlig for deg, tror jeg. Når du var på scenen. Du hadde rotet deg opp på scenen med gummistøvler. Hva var det for noe? Jo, jeg hadde vært med mamma. Jeg hadde vært med mamma og søsteren min og sånn en gang, når de skulle spille skuespill uten meg da. Og så hadde jeg vært med så mange ganger, så jeg hadde lært sangene. Mm. Så skulle jeg se på sånn med mormoren min og sånn da. Og så hadde jeg så lyst til å være med og synge, så jeg gikk rundt og med gummistøvlene bak der og begynte å synge en kjempefin sang. Og... Du lagde liksom din egen rolle da? Ja. Gummistøvelkvinnen? Ja. Ja. Men du er opptatt til film, for jeg vet at det er en kar som du synes er veldig kjekk, som heter Clark. Ja. Ja. Hva slags kjekk er han da, liksom? Han er ganske brun. Brun? Ja. Åja. Du har en kjæreste, og han er kjekkere, synes du? Ja. Er han brun han også, eller? Ja. Åh! Vi er ikke brun nok, jeg da? Jo. Åh! Takk skal du ha, takk skal du ha. Men du, nå skal vi finne kostymen sånn som du prøvde i sted. For hvem skal du være? Kate Gudbrandsen. Kate Gudbrandsen! Hun var akkurat fri for mange år siden. Kate Gudbrandsen! Hvor er kostymen? Hvor er kostymen? Hvor? Jeg får ikke stoppe, jeg. Kan du trykk på meg, for jeg får ikke stoppe. Trykk. Takk. Åh, nå ble jeg svimmel, altså. Oi. Skal vi se. Kate, hun hadde vel sånn blåaktig, er ikke det? Jo. Er det noe der, tror du? Den? Ja, der. Der har hun. Åh, tøft. Tøft. Ok, så skal vi inn i røyken og inn i stjernene. Så skal vi se inn i det kamera som ikke de ser at de har. Og det er altså Anette, og hun skal være Kate Gudbrandsen!
spent, hva har jeg å si? Kan jeg våge å gå frem? Tør jeg møte dem? Har jeg nok å gi? Vet du da, at det kostymet du har på deg, det identisk akkurat det samme kostymet som Kate Gulbrandsen hadde på seg når hun sang i den internasjonale finalen? Ja. Det visste du kanskje? Ja. Så du hun var litt større? Men da kanskje, det noe her, vet du. Det etter, ja. Det var veldig flott, og så flotte sånne glinsninger i håret da. Per Christian. Ja, du har valgt en ganske utradisjonell artist på en måte, men det morsomt å se en norsk artist med en norsk låt. Vi har jo ikke sett så mye til Kate Gulbrandsen de siste årene, så det sikkert mange både seere og oss her som ikke husker nøyaktig de spesielle sære egne tingene med Kate. Men jeg husker det veldig godt, for jeg var nemlig med Grand Prix i 86 med mitt band Creation, og året etterpå så var Kate her, så jeg husker veldig godt, du helt lik. Og hvis jeg skal si noe spesielt om fremfølelsen din, så vil jeg si det at hvis ikke jeg hadde visst at det ikke var deg som sang, så ville jeg trodd at det var deg. Veldig bra utført. Bedre gang du ikke blir. Du, Trond, du er jo nærmest ekspert på Grand Prix. Ja, jeg var så heldig å være med ned når Kate var med i den internasjonale finalen. Det som jeg synes var spennende med henne, det at hun er en vinner, altså hun er en artist som bare går ut og vil vinne, og det er en veldig personlig tekst. Det er vel Hanne Krogh og Rolf Løvland som er tidligere vinner, og handler om mitt liv. Det er deg det gjelder nå, og du levde deg inn i det, og vi trodde på det alle sammen, og synes du var kjempeflink. Ja, ja. Ja. Da takker vi Anette som Kate Gulbrandsen, og nå skal vi møte en kar fra Minde utenfor Bergen. Han heter Julian. Hei, Julian. Hei. Hei, hei. Skal vi sitte oss pent ned? Ja. Ja. Du er egentlig fisker, du? Ja. Har du fått mye fisk, da? Ja, sånn passe. Ja. Hvor stor er det, sånn 100 meter eller
Halv meter, eller? Halv meter. Halv meter? Ja, litt mindre i alle fall. Oi, hvor mye var den da? Noen halv kilo eller noe sånt. Oi, oi, oi. Den var jo ikke litt å få opp. Nei, det var det. Brukte du sånn sveiv, eller? Ja. Ja. Spiste hun opp, eller? Ja, hun også litt. Mm. Du vet hva, jeg har faktisk fisket én gang i mitt liv, og det var i fjor. Nede i Kristiansand. Og da fikk jeg fem fisk på likt. Men han kompisen jeg hadde med i båten, han måtte ta livet av dem. For det synes jeg er redd fisk, nemlig. Så jeg torde ikke ta livet av dem, for det synes jeg er så ekkelt. Så drepte de, og så tok jeg etterpå så renset jeg det og sånn. Da var det liksom greit. Det var litt skummelt. Jeg synes fisk er skummelt, jeg. Men det er ikke det, kanskje? Nei, ikke noe særlig. Hva synes du er skummelt? Ja... Skumle tunneller og sånt. Ja. Det er rart å kjøre inn, bare liksom du kommer og kjører rett inn. Jeg har jo sett Pippe eller han som den der strutsen som flyr rundt, vet du. Den tegneserien. Og han flyr, mange ganger flyr, så har det malt dør på fjellet, og så flyr den rett på fjellet, og så bare... blir helt knekt. Har du sett den? Nei. England har det vært. Ja. Do you speak English? Yes, I speak English. Yes? Yes, a little bit. You learn English in school? Yes, in school. And your mother had some very strange experience. Really? Yeah, hun kjørte feil. På feil side, ja? Nei, just... feil gata og sånt. Oh, hun kjørte alt feil der, ja. Men dere fant frem hit? Ja, ja, det gjorde vi. Er mamma med deg? Ja. Ja. Mamma er med. Pappa er ikke med, for han spiller i band. Jep. Er det rock'n'roll da, eller? Nei, sånn midt imellom. Ja, ja. Er du med på det? Ikke noe? Aldri? Nei, aldri. Jo, jeg har vært med på spilljobb og sånt. Ja, det var det. Ja, mange fine sanger. Du skal synge en... du skal etterligne en sanger som er en av de aller tøffeste sangerne jeg vet om, faktisk. Og hvem er det? Freddie Mercury. Åh, fra Queen! Freddie Mercury! Kom igjen, Julian! Han har sånne veldig trange bukser, er det ikke det? Ja. Jo, nå må vi finne de trange buksene. Jeg kan se her. Åh, du har fant dem med en gang, ja? Mm. Og se den tøffe, da. Åh, det må vi vise frem. Vi må gå bort her. Nå må vi stå her, og så skal vi snart inn i røyken. Og så før vi skal inn i røyken, så skal vi si at dette er Julian. Yeah. Og han skal synge «He's going to sing as Freddie Mercury!» But committed no crime and bad mistakes. I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. And I need to go on. And everything that goes with it, I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. Go on, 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 on. We are the champions. Come on.
Kjempetøft! Altså, jeg må si at den drakta der, den misunner jeg faktisk deg. Det er det fineste, tøffeste jeg har sett. Du kan veldig mye om Pete Mercury og Queen. Ja. De hadde en låt en gang som het Bicycle, sa dere ikke det? Ja, og den liker jeg godt. Ja. Men du har også en liten historie med, du liker å sykle selv. Ja. Du er ute med en venn. Ja, han er Gustav. Og det er artig. Ja. Kanskje du skal bli syklist også? Ja, kanskje. Ja. Skal vi høre hva Per Christian har å si om dette her? Jo, altså, Freddie Mercury er jo en av mine store idoler, da. Og We Are The Champions er jo en av de største låtene som er skrevet i mine ører. Så det er klart, jeg ble jo helt knust på både musikken og artisten. Fremragende vokalist og fremragende utøver på scenen. Så egentlig har du valgt en veldig vanskelig artist å kopiere. Men du har fått med deg mange av de typiske, særegne trekka ved han. Han har liksom det her voldsomt pompøse og står alltid med svar i ryggen. Og det er veldig performance, altså. Så det synes jeg du har fått med veldig bra. Det. Og Stine? Jeg ser jo veldig mye etter at altså, du skal mene det du synger, sant? Så når du står på scenen, så er det du som er verdensmesteren. Det er du som slår til, sant? Det synes jeg du fikk veldig godt frem. Jeg synes at du hadde løpt. Det var hyggelig. Kristi, nå skal vi... Jeg er litt fascinert av den barten din nå, ja, så faktisk. Den kom raskt på inne i røyken der. Nå skal vi få en liten reklampause, men etterpå så skal vi møte familien min, faktisk. Mine herrer, en alvorlig trussel har dukket opp. En helt ny type pizza. En bake-up pizza fra Findus. En frossen pizza, ikke forstekt, men som hever i ovnen mens den stekes. En pizza med skinke og champignon. Den smaker nybakt som på pizzeria. Den finnes med pepperoni og ananas også. Findus Bake Up Pizza. Nybakt smak som på pizzeria. I denne alderen kan det så lett gå galt. Men man kan jo ikke holde den i hånden hele tiden. Nei, men vennen min. Nå ja, det gjør jo ikke noe. Domestos rengjør og fjerner bakterier så effektivt at du trygt kan la livet gå sin naturlige gang. Nye Domestos frigjør aktivt oksygen som bleker og fjerner bakterier. Nye Domestos med aktivt oksygen. Effektiv mot bakterier uten klor. Ost er som musikk, ikke sant? Du bestiller ikke hva som helst. Du må vite hva det går etter. Vi snakker jazz, importert. Moden. Ja. Definitivt fransk. Altfor skarp. Ja. Har du kanskje noe med litt mer feeling, litt mer blues? Østerisk, eller? Ja, østeuropeisk, ja. Litt av fire, liksom. Ja, Prøv denne, dere. Den var kjempegod. Ok, vi snakker ost her, altså. Den er vel dansk, den. Grieg, gutten min. Grieg. Heidal, Birkola, 17. mai, Nordlandsnettet. Reisen om våren. Alt hva Norge kan by på, gutten min. Engelske New Woman's lesere har kåret den til årets beste nye hudpleieprodukt i 97. Og franske Vogue skriver at den ga oppsiktsvekkende resultater på 10 dager. Oil of Ulay's nye og mest avanserte krem gir deg frisk og strålende klar hud i løpet av 10 dager. Hvis ikke, vil Oil of Ulay gi deg pengene tilbake. Og navnet? Daily Renewal Cream fra Oil of Ulay. Frisk og strålende klar hud på 10 dager. Eller du får pengene tilbake. Mamma! Se her da! Den har ligget på rommet en hel uke. Det er jo denne jeg skal ha på klassefesten i kveld. Ja, vi får bare vaske den da. Vaske den! Du, se her! Blåbærflekk! Jeg kan bare glemme den festen. Dette ordner seg nok. Ja, det gjør det helt sikkert. Omo Ultra har nemlig et unikt flekkfjerningssystem som frigjør tusenvis av blekeaktive oksygenbobler og trenger helt inn i tøyets fibre. Dermed fjerner selv inntørkede flekker. Mamma, dette var jo bare helt rått. Ha det! Men skal du ikke ha den på likevel? Nå har jeg ombestemt meg. Omo Ultra vasker ultrarent. Den frisker opp ansiktet mitt. L'Oreal har utviklet casting med multivitaminer. En mild, pleiende toning uten ammoniak. Casting gir ekstra glans, ingen ettervekst og toner bort det grå. Det er enkelt. Det er min farge. Bare mye flottere. Casting mild, pleiende toning fra L'Oreal Paris. I kjøkkenet er fett og matflekker et dagligdags problem. Dette problemet kommer GIF nå med en effektiv løsning på.
Her nye giftkjøkken. Spray på. Fett og flekker løser seg opp. Tørk av. I en fei blir kjøkkenet skinnerent og behagelig friskt. Nye giftkjøkken. Skinnerent kjøkken, raskt og effektivt. Kjempekuppsjef. Det meget uheldig, Hermansen. 4 millioner. Oi, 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 oi. Hermansen! Ost! Skål for regalen. Det er ikke hver dag vi mister 4 millioner. Arrester en mann! Olsenbanden, se på TV2 i kveld klokken 20.30. Det er jo suverent! Hei, jeg sitter og leker litt med disse her. Jeg har nemlig en liten familie med meg i dag. Vi har den store har vi der, så har vi et par barn her. Og så har det kommet ett lite barn til, og det er så lite og søtt. Det her. Setter opp de, og nå skal vi møte Mari. Vær så god, Mari. Kom li inn her. Du snakker dansk. Ja. Er det vanskelig? Litt sånn. Ja, har du bor i Danmark? Nei. Nei, kun i Norge. Ja. Det er godt. Du, den her, vet du, du sier at på grunn av mikrofoner og sånn, som den sorte som du har der, vet du, det er mikrofon. Ja. Så kan du ikke ha på deg denne her. Nei. Det merker jeg. Men det er noe som du har på deg bestandig. Hva betyr det? Det betyr fred. Det er fredsmerket, ja. Og det er det høyeste ønsket du har. Ja. Hvordan tror du vi skal lave fred? Nei. Jeg vet ikke. Nei. Det er egentlig... På en måte så må det, sånn hvis man begynner hjemme for eksempel i staller, nå er det liksom noe som heter banalt, da, liksom at det er enkelt og sånn, liksom, og det at man er snill mot hverandre, det er en måte å begynne å lave fred på. Det er jo egentlig det. Mm. Så når jeg sitter her, liksom, er jeg barnslig da? Til å være voksen, så. Ja, til å være voksen, ja. Ja. Og hva er voksen da? Det er voksen, det. Ja, men hva er liksom, voksen, det er ikke så lett å svare på, kanskje. Hva er det for noe? Har det noe med alder å gjøre, tror du? Jo. Men dette kan vi snakke om i timesvis, Mari. Ja. Men nå sitter disse her klare. Mamma og pappa, du skrev til oss og sa at, for vi spurte om hva er det pinligste du har opplevd med mamma og pappa. Og da skrev du? Ingen kommentar. Ja. Ingen kommentar. Er det? Hvor pinlig er det egentlig? Nei, det er egentlig ingenting. For jeg fant ikke noe. Du fant ikke, nei? Nei, nei, men jeg trodde det var sånn som var veldig pinlig, at liksom ikke, det ville ikke snakke om i det hele tatt, liksom. Ja. Det, hvor mange søsken har du? To. To? Ja. En liten og en stor, eller? Nei, to store. To store? Ja. Og du er minstjenta, du, da? Ja. Det tror jeg, du er heldig. Nei. Er du ikke? Nei. Er du slem mot deg? Ja. Nei, det må det ikke være. Og så bare tuller du mot øse med deg, da, eller? Ja. Uffa, nei. Hva er det du gjør for når du ikke går på skolen? Da spiller jeg fotball, og så driver jeg litt med håndball, og så går jeg på musikken og dansing. Oi, du har nok å holde på med det da? Ja. Du, det er et eller annet med nå er det snart 17. mai. Ja. Og en av hobbyene dine, det er å... Samle på russekort. Har du gjort det i mange år? Nei, jeg begynte kanskje i forfjor eller i fjor. Mange tror du har da? 30, 40, 50 stykker. Så mange? Ja. Hadde jeg vært russ, skulle du fått et av meg? Skal vi se, skal vi gå inn i garderoben her og se hva slags kostyme du skal, for du skal være en jente som var med i Grand Prix i fjor, og hun er engelsk, og hun heter? Gina G. Gina G, yes! Gina G! Hva heter den sangen? Den som hun sang der, som hun hadde han? Just a little bit. Ah, det var det, ja. Skal vi se, hadde hun bare det på seg? Hun har litt sånn lettkledd, hun. Der var den, ja. Å, tøft.
Ok, da må vi foran her. Og så skal vi se inn mot publikum, og så det altså Mari. Hun skal være Gina G! Velkommen tilbake, Mari. Gitt det greit? Ja. Det var ikke noe du kunne gjort om? Nei. Nei. Du føler du har gjort en god innsats? Ja. Det kjempe. Trond? Ja, jeg synes også det var kjempeflott. Kan du ta den en gang, you belong to me, og altså den armbevegelsen, for å se på den en gang til, den synes jeg var så flott. Sånn, ja, akkurat. Det jo det som Gina G, hun ble jo kjent gjennom Grand Prix. Hun vant jo ikke, men det jo flere som ikke vinner der som blir populære etterpå. Så det jo ikke noe helt spesielt. Men Gina G hadde kort kjole, masse bevegelser og alt det der. Og når du vrikker på rumpa, så forplanter det seg opp sånn. Og så kommer du med det armbevegelsene, og jeg synes det veldig fint. Du flink til å danse, og på gammeldansen på Mysen det lite med sånn dance music eller sånn. Stine, du har jo mer grei på dette her, så hva synes du? Jo, jeg har spesielt merke til at du har den utstrålingen som Gina har. Hun veldig feminin, og hun har liksom veldig typisk dance-bevegelser. Og det har du også. Ja, jeg synes det var veldig morsomt å se på. Jeg synes det var kjempebra. Det var veldig flott. Har du fått sånn, noen som liksom, det når du får sånne, noen som snakker om deg, så heter det liksom bli kritisert eller kritikk. Har du fått det før? Nei. Nei, men da var det veldig bra da. Ja. Vi sier til takk da til Mari, som Nina, holdt jeg på å si, Gina G. For nå skal vi nemlig til Bergen,
og det en jente på 7 år. Kveldens yngste deltaker, hun heter Nina, og da danser vi litt ballett ut av... Hele frøken, velkommen. Skal vi se, skal jeg ta det sånn. Comment te parle français? Parce que mon papa est français. Hm? Fordi pappaen min fransk. Ja. Du skjønner, jeg kan ikke fransk, men det kan du altså. Jeg kan litt italiensk, ja. Det nesten, ja, det litt sånn likt, similære. 7 år? Ja. Har du sunget på scenen før? Ja. Hva sang du da? Husker du ikke? Nei. Men det var det gøy? Ja. Synes du det ålreit at du sitter, det ikke noe farlig her? Nei. Nei? Masse ting rundt, og har du kattepus forresten? Ja. Hva heter henne? Minou. Minou? Det fransk. Hva betyr det? Pus. Åh, det sånn kose, det. Ja. Sånn som jeg hadde med de små kosedyra som jeg hadde her i stad. Du, paella, hva slags mat er det? Det sånn ris, og så kylling, og så reker. Det, det en nasjonalrett i et annet land? Hvilket land var det, tror du? Frankrike, tror jeg. Frankrike og Spania også, tror jeg har det. De spiser sånne deilige ting. Du har lest en bok som heter Tingene omkring oss. Kan du fortelle litt om den? Det er sånn vi lærer mye. Så forklarer de hvordan vi lager ting. Så. Hvordan vi lager ting? Og så er du opptatt av et spesielt TV-program også. Hva heter det for noe? Globus 2. Mm. Det er veldig rart, for du er jo den yngste deltakeren vår i dag. Og nesten alle de andre, de sier sånne amerikanske serier og litt sånne ting. Mens du ser på dette her Globus 2, og det synes jeg er... Hvorfor gjør du det? Fordi at vi lærer om dyr og sånt. Lærer om dyr, ja. Du er glad i dyr. Ja. Hva skal du bli når du blir stor, da? Lærer. Mm. Lærer? Ja. Å, ja. Å ja, da skjønner jeg det. For da kan du norsk og fransk, og så leser du bok og bøker for å lære, og så har du, ser du på Globus 2 for å lære om dyr. Ja. Hmm. Du er litt lur, du. Litt lur. En liten luring, du. Ja. Så blir du kjempeflink lærer, ikke sant? Tingene omkring oss, ja. Det er jo masse ting rundt omkring her. Kostymer og... Du skal imitere en jente som er veldig spesiell. Bjørk! Da finner kostymen! Skal vi se... Bjørk, hva er det hun pleier å ha på seg da? Gullbukse? Nei. Den er litt dum. Vi ser hvis jeg tar den oppå. Den har den oppå hodet også. Hvis jeg tar rundt sånn, så blir jeg... Så blir jeg en sånn egen figur, jeg tenker. Da de kartet den, da de ikke tar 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 den. Finner du den ikke? Nei. Og det er min favorittskjorte, altså. Men hva slags farge hadde Bjørk på? Oransje. Oransje? Der er den! Der henger den på den andre siden, jo! Åh, treft. Så går vi inn her. Og så står vi her. Og så sier vi at nå skal Nina fra Sandviken være Bjørk! Peaceful until you fall in love.
hope to die till it's over and then shh, shh, it's nice and quiet shh, shh, but soon again shh, shh, start another big riot. You blow a fuse, sing boom, the devil cuts loose, sing boom, so what's the use? Wow! Of falling in love. Then it's nice and quiet. Unna. Hvem er det som har lært alt dette her, da? Jeg har lært på video av Bjørk. Er det det? Ganske spesiell sang. Per Kristian? Ja, men jeg tenker det samme. Hvordan i all verden kom du på å gjøre akkurat denne sangen her? For det er masse mime til det og sånn. Så det er en gøy sang. Ja. Nei, Bjørk er jo en veldig, veldig spesiell artist. Og hun er, tror jeg, en utrolig vanskelig artist å kopiere. Så jeg synes det er helt fabelaktig, jeg, når jeg ser hvordan du klarer å få til. For det første så ligner du ganske mye. Og for det andre så har du fått med deg, jeg har også sett den videoen til denne låta her nemlig. Og du kopierer helt på en prikk, altså. Det er fabelaktig. Det er kjempebra. Jeg tror. Var det gøy å skrike? Ja, skreik du ordentlig, eller var det den lyden eller, som kom fra båndet? Fra båndet. Du skriker litt sånn, eller så, tenker jeg. For du hadde den frekkheten og samtidig sånn uskyldig frekkhet, hvis det går an å si det. Det er kjempefint. Jeg synes også vi skal klappe for danserne dine. De var jo alldeles fantastiske der borte. Vi skal klappe for de også. Fjennom. Var det fint, Inna? Ja, kjempebra. Du var siste deltaker i kveld. Men vi skal jo ha sånn litt premier og sånn etter hvert. Men før vi ses opp på scenen da, så kan dere hjemme nå se en liten revy. Bare jeg kan gå
You wanna cry, you crush your heart and hope to die till it's over and then Det var de fem deltakerne. Nå skal vi få høre hva juryen har og se om dette. Og det er juryformann Trond Lie, vær så god. Jo, tusen takk for det. Vi kommer til å foredra juryens kjennelse på kinesisk i dag, tenkte vi. Vi har i hvert fall kommet frem til noe som kan ligne om kinesisk. Vi har fem vinnere her i dag. Publikum, de har sikkert sine favoritter, seerne sine, og juryen har kommet frem til følgende. Annenplassen, den går til en deltaker som på en meget personlig måte kopierer sin artist. Og formidler teksten på en utmerket måte gjennom innlevelse og utstråling. Annenplassen i kveld går til Kate Gulbrandsen! Hey! Vær så god, Kate! Ja, vi er da fremme ved førsteplassen. Førsteplassen den går til en deltaker som har valgt en særegen og spesiell artist. Både låta og artisten er veldig vanskelig å kopiere. Vedkommende lever seg meget godt inn i rollen, er frekk, har sjarm og utstråling, og det gjør at førsteplassen den går til Bjørk. Til Bjørk! Hei, hei Bjørk! Det er kjempetål, altså! Gratulerer! Og tredjeplassen her, de går til Weather Girls, Freddie Mercury og Gina G. Jeg glemte dette her. Kommer det en til? En til dere, og en til deg, og en til Gina G. Jeg er sliten, altså. Vi må takke for denne gangen. Og vinner ble altså, eller nummer én, vinner nummer én ble Bjørk. Og vinner nummer to ble alle andre, og tre. Vi er tilbake neste fredag, klokken 20, TV 2. Takk for at dere så på.